Vi leser fra Bibelen, Guds ord. Vi leser juleevangeliet fra Lukas evangelium, kapittel 2. Jesus blir født. Det skjedde i de dager at det gikk ut et bud fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne innskrivningen fant først sted mens Quirinius var landshøvding i Syria. Alle reiste for å la seg innskrive, hver til sin egen by. Også Josef dro opp fra Galilea, fra byen Nazaret til Judea til Davids by som kalles Betlehem, fordi han var av Davids hus og slekt. For å bli innskrevet sammen med Maria, sin forlovede kone, som var med barn. Det skjedde mens de var der, at alle dagene var gått, og hun skulle føde. Hun fødte sin sønn, den førstefødte, svøpte ham i lintøy og la ham i en krybbe, fordi det ikke var rom for dem i herberget. Nå var det noen gjetere på det stedet som oppholdt seg ute på markene og holdt vakt over flokkene sine om natten. Og se, en Herrens engel sto foran dem. Herrens herlighet strålte rundt dem, og de ble skrekkslagne. Da sa engelen til dem, «Vær ikke redde, for se, jeg forkynner dere en stor glede som skal bli hele folket til del. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren. Dette skal dere ha som tegn. Dere skal finne et barn svøpt i lintøy som ligger i en krybbe.» Straks var det en skare av den himmelske hær sammen med engelen, og de priste Gud og sa, «Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden, Guds velbehag blant menneskene.» Da englene hadde fart bort fra dem til himmelen, sa gjeterne til hverandre, «La oss nå gå rett til Betlehem og se dette som har skjedd, det Herren har kunngjort for oss.» De skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og barnet som lå i en krybbe. Da de hadde sett ham, gjorde de kjent vidt omkring hva som var sagt dem om dette barnet. Alle som hørte det undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria tok vare på alle disse ordene og tenkte grundig på dem i sitt hjerte. Gjeterne vendte tilbake og æret og priste Gud for alt det de hadde hørt og sett, slik det var blitt fortalt dem. Da de 8 dager var omme og barnet skulle omskjæres, fikk han navnet Jesus. Det navnet som var gitt av engelen før han ble unnfanget i mors liv. Amen.